ja, lydskunst på Union. Union scene er bygget bak der. Vet ikke hva vi mener om det. Folk får jo mene hva de vil. Noen synes det er fint, og all ære til de som har forsøkt, men ikke helt i min smak. Så mer ut som et overslag i en trafo enn et kunstverk. Takk.